Gode landsmøte. I en måling utført for lokalsamfunnsforeningen sier 7 av 10 velgere i Buskerud at de vil oppløse Viken. I Hallingdal, der jeg kom fra, svarte over 80% det samme. Viken må oppløses. Tydeligere kan det ikke bli. Vi må lytte til folk. Derfor er Buskerud Senterpartiets viktigste sak i år ja til Buskerud, nei til Viken. Viken har over 1,2 millioner innbyggere som strekker seg fra Hardangervidda til Halden. Det er for stort. Med sine 58 videregående skoler, 5000 kilometer fylkesvei og et enormt kollektivtilbud som krever god oversikt, har Vikens folkevalgte nærmest en umulig oppgave i å forvalte og holde oversikt over et så stort område. Akershus, Buskerud og Østfold fungerte godt som egne fylker. Det var ingen gode grunner til å slå de sammen. Fylkene var oversiktlige, de folkevalgte med lokalt engasjement og som skjønner hvor skoen trykker. Det lokale folkestyret er trua med Viken, fordi distriktene blir dårlig representert i den nye fylkestinget. Det er en fare for lokaldemokratiet. Hele fylket skal tas i bruk, og det vil vi i Buskerud kjempe for så lenge Viken eksisterer. Det kan nesten se ut som at Viken ble konstruert sent på kveldstid over et glass rødvin, hvor man sa seg fornøyd uten tanke om hvilke konsekvenser det vil gi. For det er ganske spesielt å se at man organiserer fylkene i store enheter, samtidig som offentlige beredskapsetater, sånn som politi, sivilforsvar, heimevern og tolletat, med fler, organiseres på kryss og tvers i det nye fylket. Det finnes ingen logikk i denne organiseringen, og det har ikke akkurat blitt lettere for etatene å finne hverandre når akutte og større hendelser inntreffer. Dette er etater som alle spiller en viktig og helt avgjørende rolle med å sørge for innbyggernes trygghet og beredskap i hverdagen. Dette må det gjøres noe med. Derfor sier vi ja til Buskerud, nei til Viken. Woo!